skjer'a? Lille nudler, jeg slo toa mi i morges, men ingenting stopper meg fra å gjøre greia mi. Klar for å høre et nytt spor? Vi er klare. Vi svever og vi flyr. Vi løfter høyt over min by. Hver dag og natt føles helt ny. Lille Nudel har så heftig stil. Ja, jeg vet det. Skal vi to også få heftig stil? Ja! Min er en skyskraper. Å, jordskjelv! Stilig! Min er et lynnedslag. Hva syns du? Det er helt rått. Skal vi gå ut og synge heftig stilsangen nå? Hvordan er heftig stilsangen? Heftig stil, vi tar så heftig stil, heftig. Heftig stil, vi tar så heftig stil, heftig stil. Heftig stil, vi tar så heftig stil. Heftig stil, vi tar så kjempefine stil. Heftig stil, vi tar så heftig stil, heftig stil. Lille Nudel! Hva skjer da, folkens? Hva gjør du her? Og hvorfor snakker du med oss? Jeg spiller inn videoen til den nye låta mi her neste måned, så jeg ser an området. Og da jeg så dere to, så bare måtte jeg stoppe. Dere er ekte, ass. Han kjører baklengs. Jeg vil at dere to skal være med i videoen min, men behold den stilen dere har nå. Dere må ikke forandre på noe som helst. Dere er bare sykt ekte. Au! Sorry, ass. Det går fint. Tenk at den nåværende sanger, skråstrekk rappehelten vår, vil ha oss med i videoen sin. Hæ? Skal vi få være med i videoen hans? Hørte du ikke etter? Åh, jeg forsto ikke noe særlig av det han sa. Eple, han sa vi var ekte. Ekte? Hva mener han med det? Godt spørsmål. En ordbok, er du snill. Ekte, uforfalsket, originalt. Det å gifte seg med noen. Og vent, her er det en definisjon til. Ekte. Slanguttrykk som beskriver noe eller noen som en kul kis, eller noe som har spesielt gode kvaliteter. Vi vil gjerne returnere denne ordboka. Når skal dere slutte å komme inn her hver gang dere trenger en definisjon? Det er ærlig talt rene farsen. Hva betyr det? En ordbok, er du snill.